Nå skal vi til Ørje og til Soot-spelet, som hadde premiere I helgen I Sluse Amfiet. Det handler altså om kanalbyggeren Engebrett Soot og hans liv. Du skal få bli med på premieren. Henne vil jeg ha. Ja, og hjemme venter din nydelige kone. Ja, hun fortjener verdens vakreste tjenestepike, og hun har jeg sett nå. Vær så god, mine herrer. Det Dennis Storhøi som spiller kanalbyggeren Engebrett Soot. Prosjektleder Anneli Sollie sier humor viktig for å fortelle historien om han. Man kan ikke bare ha tråd politikk og historieundervisning. Man må skape et menneske. Og I mennesket så det både humor og tårer. Og, ja. Han ville bygge Norges helt første kanal mellom Sopra, Li og Botei. Men vi tok det mest som fra. Rundt 60 stykker involvert rundt produksjonen av Soot-spelet. Det utrolig mange som har stilt opp og jobbet her, og det jeg veldig takknemlig for. De ser at det et viktig prosjekt, og stiller opp og jobber, og det fantastisk. For en stakkars prosjektleder som ikke så flink til å delegere, så det veldig godt at folk trår til allikevel. Alexander Rybak spiller Ole Bull I oppsetningen, og både han og Dennis Storhøi hadde det gøy på lørdag. Jeg så glad for at det gikk så bra, ikke sant, Dennis? Hva? Vi så glade og letta. Fantastisk kveld. Så da det virket som folk var fornøyde. Ja. Så nå Dennis familie her, og den snart kommer mamma og pappa da. Så neste gang det de som hører på. Så det gleder jeg meg veldig til. Jeg veldig stolt av å vise Alex dette frem. Det jo helt utrolig. Det så herlig å være sammen her. Ja, det morsomt samarbeid. Morsomt, morsom gjeng å jobbe sammen. Fantastisk. Og hele ensemblet. Det en veldig ordentlig gjeng, altså. Så det har vært en ganske tøff prøvetid for å få det til å gli, men de så dyktige. Og Anneli har en kjempejobb, og Bjørn Halstensen kjempejobb. Så, og alle statistene og alle som hjelper til, der, og syeskene og alt. Ja. Det helt det siste vakt. Ja. Og så var det god stemning her I dag. Det var det. Veldig, vi har jo aldri spilt for full sånn, så det var jo fint å høre at de tingene vi har jobbet med for å gå inn fungerte. Jeg tror vi meget tålende fornøyde. Ja. Og takk. Herr Soot, Engebrett Soot. Under stikket bruker ensemble hele området rundt amfiet. Både gressbakken, selve slusene og vannet. Litt inspirert av det gamle teaterstrøket I London, altså hvor de brukte Themsen for å heve og senke scenelementer. Og det handler jo om vann. Alt handler om vann, og da må vi jo være I det elementet som Engebrett Soot opererte. Det vel sengen, det ganske bra scenen da. Fantastisk scene, det arenaen vår. Det Den må vi bare skryte av. Og utsolgt, da det greit? Det helt utsolgt. Det det, og det fantastisk, så derfor så det bare å være raske til neste år. Billettene legges ut om en liten stund. Så du kan allerede si at nå det en tradisjon, eller? Nå det tradisjon. Det var applaus til, og den siste du hørte snakke, det var Anneli Sollie, som prosjektleder for Soot-spelet, og det var reporter Remi Dragseth, som hadde vært I Ørje under premieren av spelet på lørdag. Du kan også lese mer om denne saken på nettsidene våre, nrk.no/Østfold.